egentlig en unødvendig opplysning. Jo, fordi at den står i balansen her. Fordi det er en rest som står igjen der. For å ta det her da, så hvis vi tenker oss at det nå for i fjor da, betalbar skatt, sant, var satt av 240.000. Tenk oss det, var satt av fra før, og så kommer regninga på 245. Kommer skatteseddelen på 245. Og den sier at dere må betale betalbar skatt, det står at det fortsatt er skyldig for lite Hæ? Vi er fortsatt skyldig 5, ja. Hæ? Ja, det blir rett, men poenget er da at du får du får jo en regning på 245 da fra futen. Sant? Og når du da betaler den 245 der, herregud, så blir det da en debet der, men det skal jo stemme. Kjære meg, altså poenget er at det står jo her allerede betalbar, hvordan det er oppstått da. Ja, altså 240, så kommer jeg regne på 245, og da ja, nei, jeg skal komme tilbake til den, herregud, da må vi ta etterpå. I hvert fall så står det her 5 da. Det står at det står en kredit på 5. Og den står igjen fordi at vi har betalt for lite. Nei, det står minus, ja, selvsagt. Nei, det stemmer. Det som er dumt her, det står minus, og det står jo egentlig en debet da. Det er litt sånn dumt. Det er helt rett det jeg sier. Nå er jeg med. Det står minus her. Dette her er jo egentlig debet, altså kreditposta. Alt som står i balansen her i kreditposta. Når det da står minus 5 der, så vil det si at det er en debetpost. For alle postene som står nedover her er debet. Er kreditposter, og hvis det da står motsatt fortegn her, i og med at man har tatt bort fortegnene på kreditposter, så vil en som være en motsatt fortegn være en debetpost. Da stemmer ting her. For hva skjer? Jo, vi har satt av for eksempel 240, og så kommer da regningen fra skattefuten på 245. Det vil si at vi har satt av 5 for lite. Sant? Altså det her er fra i fjor, 240, så kommer regningen, skatteseddelen på 245. Det man gjør da er å føre den, og så fører vi mot her, og da ser dere at her så står det da en debetpost på 5. Da står det en debetpost her på 5. Og poenget er at før du da beregner årets skatt, så må egentlig den der nå betalbare skatten nullstilles. Og det gjøres da, for å få den her til å gå ihop, så må du da kreditere her med 5. Og så får du en konto som heter BOM i fjor, her med 5 som motpost. Så det blir en BOM i fjor, en kostnad på 5 i resultatregnskapet. Jeg skjønner ikke hvorfor det er så minus der, men det er jo en debetpost egentlig. Og du kan si før vi da begynner å beregne årets skatt, så må vi nullstille eventuelt saldo som står igjen på en kontoen. Og der står det minus 5, så den må nullstilles. Og den nullstilles da på denne måten her. Så altså, hvis det kan hende at dere får en balanse, der det for eksempel dere skal lese ting fra balansen. Og hvis det da står igjen et beløp på den kontoen der, på betalbar skattkontoen, så er det bom i fjor. For den skal egentlig være oppgjort. Den skal være null før du begynner å avsette årets skatt for i år. Så skal den renskes og være nullstilt. Så står det igjen litt her nå, så er det bom i fjor, og den må kostnadsføres før du begynner å beregne årets betalbare skatt.
Som sagt, så det også, kan også, altså jeg bare prøver å tenke litt på hva dere kan få, så kan dere også få en resultatoppstilling der kanskje, her jo midler permanente forskjeller som utbytte oppgitt direkte i teksten, men det kan også hende at det på en måte får finansinntekter, utbytte og at det kan ligge der oppe. Det kan også være egentlig, altså en annen måte, en annen sak jo det at her har man tatt opplysninger om når det gjelder verdiregulering i henhold til paragraf 5-8, så står det nede her at omløpsaksjer har vurdert etter den paragrafen, kostpris for aksjene er 370. Og da ser du at man i år har verdiregulert de aksjene fra 370 til 420, det vil si med 50. Hva slags post ville det tilsvare opp i resultatregnskapet? Jo, en finansinntekt som heter verdiregulering av omløpsaksjer, kredit 50 000. Sånn, her har jo posten økt med 50, debet, og da vil du ha en kredit der oppe med 50 000. Som også en permanent forskjell. Så her det til sammen 110 i permanente forskjeller. Ok. De andre opplysningene har vi ikke... Skal vi ta etter hvert? Hva får vi her da? Jo, vi får en... Vi har informasjon nok nå til å beregne skattekostnaden. Hvilken sammenheng det vi bruker da? Nummer 1, ja. Forventet S1. Forventet skatt. Det er 2910. Som det står der opp borte. 2910. Litt lenger opp her, helt øverst. Gange 28 lik 814,8. Effekt av PF skal vi ta, og bom i fjor. Bommen i fjor vet vi er 5,0. Hva er effekten av PF? Vi har to PF-er. Vi har utbytte på 60 000. Skattefritt utbytte på 60 000. Og så har vi også gitt indirekte her, altså at omløpsaksjene er vurdert etter regnskapsloven, kostpris for aksjene 370, det vil si at oppe i resultatregnskapet så har vi en skattefri inntekt som heter verdiregulering i henhold til paragraf 5-8 på 50 000. Så vi har totalt skattefri inntekter på 50 000, på 110 000. Redusere eller øke skattefri inntekter, skattekostnaden i forhold til det vi forventer. Altså hvis... For å si det sånn, hvis du har 1 million overskudd, og så sier, en at, og så sier du at 900 av dem er utbytte, hvor mye skatt må du da, hva blir skattekostnaden din? Forventet skatt 280, virkelig skatt 28, for at 900 er skattefri. Sant? Vi er med på den. Og samme blir det her. De skattefri inntektene gjør jo at skattekostnaden går ned med 28% av det her. Og det er 30,8, og da får vi en skattekostnad på 789. Du blir bedt om å foreta en skattberegning og disponering av resultat. Bruk skatt ved løsning. Bruk 28% skatt. For dette her er for 2012 da. Ok. Hva blir årsresultatet da? Ja, det blir 2190, hva er det vi har der? 2910. Årsresultat er lik 2910 minus den skattekostnaden. Det er den vi skal bruke der. Og da sa du 2121. Ja. Så står det at 525 skal gå til utbytte, og da skal resten gå til annen kapital. 525 til utbytte. Er vi ferdige? Ja, det står at du skal vise her også skatteberegningene da. Og da må det være antas at du skal vise utsatt skatt og sånn. Og beregninga det. Vi tar det for en kontroll også. Hva gjør vi da? Jo, vi må beregne midlertidige forskjeller.
Kan noen si meg hva midlertidig forskjell per IB? Ja. 140 delt på 0,28 lik 500, sant? Ja, skal være negativ. Det en USA skattefordel. Det vil si at når du da tar kolonna regnskapsmessig, skattemessig, så skal det her være negativt. Det vil si at vi har en IB på minus 500. For at du har en utsatt skattefordel, så har du en IB på minus 500. Ok, da beregner vi UB da. Vel, det fire poster vi har her. Vi har varelager, vi har kundefordringer, vi har garanti, og vi har gevinst. En gevinst. Konto. Skal komme til en her. Ja. Skal vi ta den enkleste først? Den innmari enkel. Det står her at selskapet ved utgangen av 2012 er det en positiv saldo på gevinst og tapskonto med 340. Det vil si en ubeskattet gevinst. Det med andre ord da negativt, altså det på en måte, det jo ikke en, det må det være med minustegn på den. Vi tenker ikke å regne ut en gang, men det bare at vi må vite et minus. Altså når du har, for å si sånn, i den oppstillingen her, hvis du for eksempel har et driftsmiddel på 1 million skattemessig, sant? Saldoverdi, så kan du drive og avskrive med, hvis det er 20%, 200 000 neste år, 180 neste år, du kan drive og avskrive. Da står det med pluss der, fordi at det på en måte, du har på en måte en du kan fortsatt drive og skatte av det. Her står det med minus, fordi at her er en gjeldspost, en skattemessig gjeldspost du egentlig må inntektsføre. Det er en gevinstkonto, og derfor står den i null, og derfor må du da sette 340 i minus her, for her regner du ut med 0 i regnskapsmessig verdi, 340 minus. Vi hadde en tilsvarende i forrige oppgave også. Ellers, varelagret, nedskrevet med 100. Regnskapsmessig verdi, varelager, er 4500. Hva er skattemessig verdi når det er nedskrevet med 100? 4600, for det godtas ikke skattemessig. Du må verdsette sånn. Kundefordringer, mye av dem regnskapsmessig. Her er forskjellige måter å gjøre det på. Kundefordringer, 2750. Ja, du, nå skrev vi garanti her i. Ja, kan godt stå garanti her, men da bør vi i hvert fall kjøre dette ned en linje. 0 minus minus gir pluss. Sånn skal det stå her. 0 minus minus gir pluss. 4500 minus 4600 gir minus 100. Kundefordringa 2750. Skattemessig verdi, ja. Ja, da står det her, bare for en mellomregning der da. Kundefordringa. Regnskapsmessig verdi 2750. Pluss avsetning, tap og krav, mye den, regnskapsmessig avsetninga. Regnskapsmessig avsetning, kundefordringa, bokført til 160. Sånn, må plusse på 160, hva får vi da? Ja, 290, ja. Og det er det samme som pålydende. Sant? Og så kommer minus skattemessig avsetning. Og så her er avsetningen regnskapsmessig. Vi må plusse på den for å finne 100% pålydende av kundefordringen. Og så trekker vi en skattemessig avsetning som er 20. Og da får vi her skattemessig verdi av kundefordringen til å bli 28,90. Da skriver vi 28,90 her.
Og da får vi 140 i min. Den minus den gir minus 140. Bare en post igjen da. Garanti, hva står det om det da? Selskapet har fått noen klager fra kunder på et tidligere forhold, tidligere produkt. De har avsatt 500 til langsiktig avsetning. Ok, det satt regnskapsmessig, så har vi satt av 500 i gjeld. Regnskapsmessig har vi satt av 500 i gjeld. Har vi, hva slags skattemessig gjeld har vi på en sånn avsetning? Ingenting, for det at den får du fradrag for når regningen er på bordet, og du får garantikostnaden. Derfor er den skattemessig til null. Minus 500 minus null er minus 500, og summerer vi opp her nå, så får vi minus 400. Skal vi ta det fullt ut her? S2. Kanskje, ja, det blir en av de siste gangene jeg gjør det her, så. I hvert fall for dere. S2, resultat før skatt. 29,10 var det. Plus, nei, jeg har ikke noe plus her borti. PF, permanente forskjeller. Hvor mye var den på? Riktig, minus 110, helt korrekt. Endring, MF. Er lik IB minus UB, er lik, der oppe, minus 500, og så skriver vi sånn med parentes, eller, og fortegn inni, minus, hva, minus UB'en, og hva, altså, det er IB minus UB, hva er UB'en? Den er minus 400, minus 500, dette er lik minus 500, så kommer fortegnsregelen som vi kan fra ungdomsskolen, sant? Pluss 400, er lik minus 100. Ja, nå skriver vi parentes der, det har ingenting å si, bare rett fortegn. Og da får jeg her 2700. Ok, og da har jeg S3, hva går den ut på? Betalbarskatt. B, betalbarskatt. Den blir 28% av den. Mye sa du? Ja, 756, ja. Og så var det endring, MF. Ja, endring utsatt skatt, ja. Bra, vi som gjorde feil. Ja, og mye var den? Riktig, og bom på 5, og da får vi 789. Så kommer spørsmålet, og når vi skal svare på det spørsmålet, så tror jeg faktisk at vi skal ta dette på T-konto, for da kjenner jeg mye klarere fram. Fordi at det siste spørsmålet, der rota mye folk. Det står her nå. Forutsett at oppgitte tall er over for 2013, og at sammenligningstallene for 2012, at vi går og sier at alt det som skjedde der oppe, skjer ett år senere. Og vi husker at Stortinget vedtok at skatten for aksjeselskap skal gå ned fra 28% til 27%. Hva kan du da se om beregningen av skatt per UB? Jeg tror det kan være ganske greit å ta det her på T-konto for å splitte. Ok, hva har vi gjort i spørsmål A? Jo, for det første, i balansen så hadde vi en betalbar skatt. Der stod det en 5, og vi kostnadsførte den i resultatregnskapet. Og kalte den bom i fjor. Mot post. Altså det her stod fra før.
Vi måtte kostnadsføre de fem som en betalt bom i fjor. Så hadde vi avsatt vi betalbar skatt. $756, hva var det? Var det? 756? Ja. Og så var det nær noe utsatte skatten. Hva gjorde vi der? Jo, vi beregnet MF IB til minus 500, det vil si en utsatt skattefordel på 140. US utsatt skatt, 140 som fordel. Det sto fra før. Så gjorde vi en ny opptelling. MF UB minus 400 gir en utsatt skattefordel på 112. Utsatt skattefordel på 112. For å få de 140 ned i 112, for å få 140 debet ned i debet 112, så må vi kreditere med 28, motpost, endring utsatt skatt 28. Endring utsatt skatt 28, vil det bli sent her nå. Og da fikk vi den skattekostnaden som var 791, sant? Var ikke skattene som 791 da? Nei, 789. Unnskyld, 789, ja, liten felle. 789 var den. Det stemmer det, 5, 6, ja. Ok? Nå har jeg tatt det liksom for å vise det her. Hva er det som skjer her da? Stemmer det her, gjør ikke det? Jo, dette er skattekostnaden. Og jeg har tatt det hele pakka. Tar det her litt grunnig for det. Det får dere sikkert. Ok, så sier man, så kommer skattereformen inn. Sant? Og så at heretter så er skatten ikke 28, men 27%. Hva må du gjøre da? Så står det, hvilken innvirkning har dette på alt sammen? Jo, da, når du skal beregne den skattefordelen her da, det er det som gjør at faktisk skattekostnaden går opp da. Når du skal beregne den skattefordelen, så sier han du skal beregne den. Du får ikke 28% fordel av den nå. Du får 27%. Du får bare 108. Stemmer det? Ja. Du får ikke 28%. Du får 27%. Det vil si den skattefordelen din er mindre enn det du trodde. Til våren skal jeg huske på å ha med farget skritt, men det er kanskje ikke så viktig i revisjon. Jo da, røde streker for rett og feil der også. Ok, skal ned i 108 den? Stemmer det? Ja, 108, ja. Ok, da skal vi ned. Hvordan kommer vi fra 140 til 108? Blir ikke 32? Ja. 32 i stedet. Ja. 93. Ser du ikke det? Og nå forklarer jeg innmari omstendig altså. Men grunnen er jo på en måte at den utsatte skattefordelen bli lavere, og skattekostnaden går opp. Det er ganske, altså, det er litt sånn uventet da, at skattekostnaden skal gå opp fordi at vi får en bedre skatt, en mer gunstig skattelegging fremover i tid. Men grunnen til det er at vi har en USA skattefordel. Så at det normale vil jo være at vi har en USA skattegjeld, og hvis da den gode nyheten kommer at USA, at fremtidig skatt går ned, så vil jo det være en med på å redusere USA skatt, hvis du har USA skattegjeld i balansen. Men her har vi USA skattefordel i balansen, og dermed så blir den lavere. Fordi at vi tjener bare 27% på den, i stedet for 28% på den. Og når skattekostnaden går opp med 8, med 4, så går årsresultatet ned med 4, og så videre, annet enn egenkapital og det som måtte være. Så det går ikke an å være Ja. Ta sammenheng 3 en gang til, så er det 27%.
Nei, fordi at den hadde ikke virkning for skatteåret 2013. Den hadde virkning for 2014 og utover. Skattleggingen for 2013 var fortsatt etter 28%. Det står her nå, forutsett oppgitt tall, 2000. Vi husker at Stortinget i desember vedtok at skattesatsen for AS skal være 27% i 2014 og senere år. Altså, det man forutsetter er jo også senere år da. Og de har ikke tenkt å justere den opp igjen. Snarere den på vei ned da, sannsynligvis da. Politisk. Men ser du, altså i 2013 skulle fortsatt bygge 28%. Er du med? Men fremtidig så gjelder 27%. Ja, ja, da har vi kommet litt lenger. 27 timers oppgave på en halvtime. Vi må bare holde fram her. Et spørsmål ellers? Kjenner dere igjen den der? Oppgave 2. Det var innleveringsoppgave nummer 2 og 3. Ja. Hva er det å si om den da? Det er litt sånn... Altså det er en opplysning i oppgave her, at det står at du ønsker å benytte forenklingsregler for små foretak i alle tilfeller hvor det er mulig. Ja, når det gjelder råvarer, da, så var det jo stort sett hadde folk gjort dette ganske bra og korrekt. Og det er klart at dem som brukte FIFO, da, så har jeg vel ikke egentlig trekt så mye. Jeg har ikke trekt noe på det. Skal vi se på fordelingen her nå, som jeg gjorde når jeg sensurerte det her? Bare sånn på morsomt. Her har dere fordelingen oppgave 1, som er 17 poeng, da, 13 på... A og 4 på B, det var litt snilt. Altså det var innmari få som fikk det B. Du kan si ofte det som skjer da, er at du, ok, dem som ikke har fått det, får kanskje 1 poeng. Og så får den som har fått det skikkelig til, får kanskje 6 poeng. Mer enn maksimalt. Slik at du ikke trekker dem som, mye dem som har ikke klart det, men dem som har klart det får mer enn dem skulle hatt. Det er klart, altså får du 110 poeng i sum, så får du ikke A pluss, altså det gjør du ikke. Ok, sant? Og så ser dere her, råvarer, A og B, det var jo to oppgaver som var relativt like. Eller altså, ja, like. Det var litt på endring av prinsipp også. Vi tok alt under ett, så tok jeg endring av prinsipp for seg. Og så var det avskrivning og den biten der. Så avskrivning var en del arbeid med, så den tok jeg litt ekstra på. Og så har dere maks utbytte her, og så har dere konsernoppgaver. Vi kan eventuelt komme tilbake til dem, men der ser dere hvordan, i hvert fall I tenker da. Som en rettesnor, ikke noe mer. Ok, så står det her råvarer. Altså her kunne du ha brukt FIFO, 2300, kunne ha beregnet av FIFO. Siste innkjøp, 1000, nest siste 1000, og 300 av det tredje siste innkjøpet, og beregnet FIFO av det. Men så heter det seg i god regnskapsskikk at du har lov til å bruke gjennomskaffelse. Små foretak kan benytte gjennomskaffelse, og da blir jo utregningen innmari enkel. For da blir det bare ta 2000 og gange med den antall på 2300 ganger 2000. Ja, og så ukurans for seg da. Ukurans må da holdes for seg. Det er bare å stryke antallet, ikke så interessant. Det står at de har en skrapverdi på 20.000. Så må vi plusse på det, sånn som det står i løsningen. Så gjelder det ferdigvarene, vurdert slik. Der står det altså til sammen hvor mye da. Materialforbruk, inkludert sosiale kostnader, direkte entreprenør, underentreprenørkostnader. Dette har dere vært gjennom før, og vi har vært gjennom det før. Det som er tilfellet da, det er at da har vi vurdert dette her som direkte materialelønn til 4.820 eller noe sånt. Altså summen av det som står her. Og så nå ønsker de da å endre virkning til på disse her varene til også inkludere faste kostnader. Indirekte, så står det indirekte variable tilgangskostnader beregnes med 15% påslag på direkte kost. Dette er direkte kost, og indirekte faste med 25% av direkte kost, altså samme.
Så er spørsmålet om alle ferdigvarene er kurante og virkelig verdi beregnet til å ligge 30% høyere enn full tilgangsverdi, altså ingen ukuransproblematikk her. Beregningsmessig verdi av varelageret og vis de relevante bestemmelser. Ok, og da er jo det varelageret egentlig basert på den her gange med 1,15. Sant? De her gange med 1,15. Og det gir da 5543. Det var det innmari mange som hadde. Men så er spørsmålet da, anta at selskapet ønsker å gå over til full og vise hvordan dette her kan gjøres. Vise hvordan effekten av det kan vises etter forenklingsreglene for små foretak, inkludert skatteeffekten, hvor du skal forutsette 80% skatt. Ok, nok en gang endring av regnskapsprinsipp. Men skal vi nå ta kun, her står det jo at du kun skal vise etter forenklingsreglene, hva innebærer det? Ja, via resultatregnskapet. Via resultatregnskapet, det er helt korrekt. Skal vi bare ta det her ganske kjapt. Det er klart at altså, det er noe slik kurs, men det er jo, dere ser at det er mye som går igjen her da. Men skal vi bare ta det som jeg ville gjort var i dere, så ville jeg tatt den matrisa, vet du. Variabel full, IB, UB. Tar vi det nok en gang da. Sant? Hva er variabel full per UB? Vel, den er å ta den her gange med 1,15. Og det er 5543. Hva er full ting hos UB? Jo, det er 5543 pluss den samme her gange 0,25. Gange 0,25. Blir 12,05, ja. Stemmer. Og det er, da blir det, ja, blir 8, 4, 7, 6, 6, 7, 4, 8, 6, 7, 4, 8, og 12,05 her. Og variable, de var jo da 1950, 1800, 750 gange 1,15. Ja. Og hva blir det? Ja, det må stå en plass, ja. Mye? 5175, ja. Og så hvis du har plusset på da også 25% av den samme, altså av den, det grunnlaget, direkte material og lønn, ja, så blir det 6300. På full, ja, 6300. Og så får du 1125 her. Sant? Det er tallet. Hvis dere går litt gjennom det, så finner dere ut det. Bruker 25% påslag på faste kostnader. For faste kostnader, så får dere dette. Ok, helt standard. Vi gjør akkurat som vi har gjort før i dag, og som vi gjorde også forrige gang. Vi har ferdigvara i balansen. Bokført til mye, til variabel 5543. De skal nå økes med 1205, for de skal opp i 6748. De skal økes med 1205, og da er poenget altså i resultatregnskapet at vi fordeler disse på to, nemlig endring varelager og ekstraordinær post. Den motposten der, 1205. Hva står det på endring varelager her fra før? Kan noen regne den der? For det er viktig å ha den kontrollen her. Øverst 368, ja. Og her da? 448. Med andre ord så vet vi at på en kontoen her, hvor det fra før etter variabelt står 368, så vet vi at den skal stå etterpå 448 på. Den skal være lik den. Det vi gjør da med motposten på 1205, det er at den IB-effekten på 1125, den fører vi som ekstraordinær post. Resten, 80, fører vi hit.
resten på 80 før vi hit, og da ser vi at dette vi har gjort det, så får vi 448 her som vi skulle få. Da er det bare å avsette utsatt skatt. Utsatt skatt, endring utsatt skatt, ord, og endring utsatt skatt er ord. Og begge har sin motpost her i utsatt skatt, og blir på henholdsvis ekstraordinær på 315. Og den der på 80, 28 ganger 80, 22,4. Nå kommer hodregningen litt. Det er sikkert alderen der da. Noe kommer igjen. 22,4. Og da har vi til Anne Neko resten. Det vil si at det var det. Ja, det har de faktisk ikke skrevet her da, men skal det være komplett, så skal du jo også ha med en til Anne Neko. Men det blir jo å ta 12,05 ganger 0,72 da, for å si det sånn. Økning av gangen 0,72. Nei, det er en liten feil her. Nei, jeg har gjort en feil. IB-effekten. Stemmer det her? Blir summen her? Endring var laget på feil side. Jeg skal stå 80 der, og det er klart jeg skal stå 3, 6, 8 her også, for det er en lagerøkning per IB. Altså lagerøkning til variabel som står i utgangspunktet på den siden. Og også motposten her skal også være 80 der. Sant? 11, 20, 80. Summen av dem stemmer jo. 11, 20, 80. Så det er feil. Det skal stå selvsagt der da. For i utgangspunktet så har du den ført fra før etter variabel. Så motpost er den som er ført fra før, så variabel, og så blir tillegget det som vist der. Det er jo den med strek her, dette som er den sentrale posteringen. Resten er jo bare automatikk. Dette er sentralt, du splitter den i to. Ferdig! Gange 0,72. Eller du kan få det også hvis du da tar 80, 11, 25, det blir jo 1205. Minus 22,4, minus 315. Så må du jo tømme også resten slik at det går i null, sant? Altså den der står fra før. Så hvis du tar her nå, alt som står her nå, skal jo gå i null. 80, 125. Ta debet, debet det. Du må fylle på med ytterligere. Hvor mye blir det? 867, noe da. Sant? Du må, etter at du har gjort det, så blir jo det her korrekt. Da går det her i null. Den går i null. Står det effektene vises i regnskapet 2000 etter forenklingen. Ja. Sensforledning er ikke komplett. For den sier ingenting om effekt på egenkapitalen. Det skulle den ha gjort. Det står jo effekt på regnskapet, det inkluderer jo også effekt på egenkapital. Men det har dere i hvert fall her da. Ok, så var det anleggsmidler. Den har vi hatt før da. Vi tok den endringen av å lage det, for at den er litt sentral. Når det gjelder den her, så er det jo liksom bare det å holde tunga beint i munnen i forhold til å beregne, må ta hensyn til når gjenstanden er kjøpt, når det gjelder å beregne avskrivning. Og så er dette her at dette her er en bruttoføring, slik at dette her er, for eksempel når det gjelder produksjons- og lagerbygg, så er dette her akkumulert kost, det er kostnaden, kostprisen. Og dette her er akkumulert avskrivning, det som er avskrevet etterpå, etter anskaffelsen. Vi ser at Goodwill, der har det ikke vært, den var jo kjøpt i år, der har det ikke vært avskrevet noe enda. Mens her har det på en måte slik at avskrivningsgrunnlaget er den 4600, og dette er akkumulert avskrivning brutto.
Og det samme gjelder jo her, slik at du, du må på en måte ikke plusse på det her for å finne bruttoverdi, men bruttoverdien er oppgitt direkte. Og så var det å holde tunga litt beint i munnen og gjøre disse avskrivningene korrekt da. Ja, og så til slutt så var det enkel oppgave knyttet til dette med, beregning av prosjekt, eller FoU var det vel. Og der heter, her var det kostnader som var involvert da, hvor mye vi kunne balanseføre, utvikling, kutt og slipp maskin, maskiner stod ferdige og ble tatt i bruk. Alle kostnader ved å utvikle maskiner er et eget prosjektregnskap, og følgende kostnader var registrert. Og da er poenget det at du kan da, i tillegg til 150 og direkte kostnader som du har hatt, så kan du også plusse på indirekte variable kostnader, som her utgjorde 40% av disse her. Hvor står det hen? Ja, det stod lenger opp, det var det som var litt av problemet. Ja, det stod lenger opp at det var 40%, det var 25 pluss 15. Sant? 15 i variable og 25 i faste. Men det var utrolig mange som hadde dette rett også til eksamen, altså. På en måte huska på å plusse på dem foran der. Men så kan du altså også plusse på andel av renteutgifter. For det er her, hvis rentekostnaden da er direkte relatert til prosjektet, så kan du også plusse på det. Ok, da tar vi pause der, og så tenkte jeg at vi skulle se på oppgave 3, og der er det litt viktig å ha klart for seg den paragrafen her, og den også er viktig å vite om, og da får dere bla opp på relevant side i revisors håndbok, for å finne den paragrafen, og den står på side 8, nei, ikke 8, det er paragraf 81, og den står på side 1745. 1745, den siden, den bør dere da finne opp, så skal vi se på utbyttereglene i oppgave 3 her.